Men jeg vet jo ikke hvordan jeg skal prate med henne om Snapchat og musical og hva det nå heter. Men det var veldig greit at du bodde nær, for da kunne liksom du forklare og følge med på de tingene. Mm, jeg følger jo med nå også da, det får bare bli litt mer på avstand. Men du, hvordan føles det da? Første natten og... Det er bra, det føles litt ensomt, tomt. Jeg kjenner jo ingen her. Ja, sånn det jo I starten. Du får gå ut og sette deg et sted da, og se om du blir kjent med noen da. Altså, det liksom ingen som gjør det sånn lenger. Verdens verste dag. Nei. Jo, det har jeg hatt. For jeg trenger klem. En øl, takk. Jeg har bare lyst til å bytte bort livet mitt. Nei. Jeg mener det. Ja. Jeg har fortsatt det jævla navneskiltet på. Ja. Vet du hva vi skal? Vi skal synge. Don't stop believing. Ikke faen. Det skal vi så sykt synge. Ja. Ok, kom her. Baby, baby,
Unnskyld. Hei. Jeg tror dette var ditt. Takk. Og Moa. Takk, Moa. Vær så god. Da vi klare for Moa og Mia med sangen I Want to Break Free. If I do, do I see you and do I?